Kapittel 9. Vae Victis. Ved Crooks avsked overtok general Miles kommandoen over troppene i Arizona. Han skulle gå inn for en militær operasjon så intens som mulig med det mål å tilintetgjøre eller fange fienden. Til sin disposisjon hadde han 5000 soldater og 500 indianerspeidere. Fienden utgjorde da 36 apasjer, hvorav 17 menn, resten kvinner og barn, under ledelse av Geronimo og Natchez. Miles fordelte sine tropper slik at de dannet et nettverk over sydvesten. Hvert strategisk punkt ble bevoktet, og speiderpatruljer til fots og til hest var stadig i aktivitet. Dessuten innførte Miles bruken av heliografen, signalisering ved solspeil, noe som skulle få den største betydning under de kommende militære operasjoner. Serier av heliografstasjoner ble opprettet på høye fjell, og herfra ble troppene holdt ajour med fiendens bevegelser. Hvor det gjaldt organisasjon av de tropper som i første rekke skulle drive forfølgelsen, gikk man